President, jeg tenkte jeg skulle spare salen for tid, så jeg ventet lenge til å ta ordet, men jeg synes det er litt rart å si at utgangspunktet for det som vi overtog for i 2013 var ikke helt bra, for å si det mildt. Det er litt rart at man skal høre en debatten her i dag etter at man har økt budsjettene med 88% på 7 år, og så skal man liksom klage på at vi ikke får gjort nok. Ja, hvorfor får vi ikke gjort nok? Jo, for at man fortsatt har man ikke vært i... Fordi at prosjektene har blitt dyrere. Og hvorfor har det blitt dyrere? Ja, vi har valgt på øverste hylle. Vi velger stadig vekk prosjekter på øverste hylle. Og det er også en fordel som Nye Veier har. De har mulighet til å ikke nødvendigvis bygge på øverste hylle, men riktig hylle. Og det er noe av det som vi snakker om, at vi kan klage andre at hvorfor har det blitt så dyrt? Ja, hvorfor blir det ikke stoppet? Spør Fosterheim, hvorfor blir det ikke stoppet? Ja, når har Stortinget stoppet et prosjekt på grunn av prisoverskridelser? Det er sånn man må gjøre i kommunene, da. Stoppe prosjekter på grunn av at det har blitt for dyrt. Ikke Stortinget, egentlig. Men jeg synes denne saken gjelder jo egentlig litt. Det er litt som man ble sagt her, at utgangspunktet for saken var at man skulle danne Nye Baner AS. Det er det som er dokumentforslaget. Så man skal ikke kritisere da. Når man da sier at nei, vi endrer det forslaget, så sier vi at nå skal vi legge det til Nye Veier. Det er på en måte en annen sak. Det vi behandler her, det er det, og det har vi sagt, at det er en sak som vi da ønsker å se i en større sammenheng, nettopp for å avveie om vi kan oppnå det samme med den organisering vi har, eller om vi må ha et konkurransefortrinn med element inn. Men det er noe med jernbanen, at det henger sammen. I større grad. Det er regler og retningslinjer i mye større grad. Du kan ikke bygge akkurat hvor du vil. Du må bygge der jernbanen går, og svært ofte skal man jo forlenge de jernbanestrekningene man har. Det er sjelden at man skal bygge helt nye strekninger. Da skal man gjøre det også, men det er sjelden. Så jeg tror at denne saken her dreier seg også om Nye Baner AS, og den saken har vi sagt, den ser vi i en større sammenheng. Og så har det kommet et annet moment i siste liten, på en måte, at kan man legge dette i Nye Veier. Ja, vi har diskutert det, men det er også en stor sak, og vi må vurdere det inn i en større sammenheng. Takk.